ibinida ni Mark Magnifico Magsayo ang kanyang utol sa larangan ng boxing, ang kababata nito. Dahil sa galing bilang isang boksingero, madiskarte at technical kung lumaban. Maging si Magsayo, inamin na tatlong sunod-sunod na laban nila, hindi nito nagawang manalo sa tinaguriang La Makina o The Machine, tubong tagbilaran City Bohol na ngayon nakabase sa Norway na si Bernard La Makina Torres. Nung lumaban ako, sabay kami ng kuya ko, lumaban kami. Ako at ang kuya ko, lumaban kami sa Panglao o Luway Bohol. Lumaban ang first fight ko yun. Nakalaban ko si Bernard Torres, isang professional boxer na ngayon sa Norway. Shoutout ko, utol ko yun. Hindi nang utol sa kapag-kapatid, utol bilang, childhood friend ko yun. Si Bernard Torres, childhood friend ko yun. Lagi kami magkompetensya sa laban. Lagi kami naglalaban. First fight, second fight, third fight, siya lahat ang kalaban ko. Talo ako lahat. Yun yung hindi nyo alam mga idol. Bernard Torres, abangan nyo yan. September 2022, nalasap ni Bernard Torres ang una nitong talo sa kamay ng taga Dominican Republic na si Prince Fortunato Saya via split decision. Sobrang dikit nga po ng naging laban ang dalawa. Naging malaking faktor ang knockdown ng ating kababayan sa round 4. Kung hindi bumagsak ang ating kababayan, siguradong tabla o nanalo pa si Torres. Sa pagpasok ng 2023, January, muling nagbalik sa ibabaw ng lona si Bernard Torres. Sinagupa niya dito ang taga Venezuela na si Christian Avila na mayroong record na 18 na panalo at 8 knockout, habang ang ating kababayan na si Torres may 16 na panalo, 1 talo at 6 dito ay tinapos via knockout. Atin pong panoorin kung bakit humanga si Magsayo at sipatin natin kung gaano ka-technical at kabilis ang ating kababayan na si Bernard Torres. Står igjen der, Bernard fighten. Tar fighten med Abid. Jeg tok høyre, som Avila også drar rundt. Avila som hele noe avtas i natten seire. Traff i meg. Ny løpekøtt igjen fra Avila. Står bak i det tevnene. Og på proffseben så står det omtrent likt. På forskjell så har Bernhard nesten 100 flere amatørkamper. Og det er en såpommer. Treffer han med god venstre, unnskyld, høyre øppekutt her, Avila. Fikk muligheten i Spania i fjor og boksa med en mindre titel av Bernhard. Det var den som ble vist på VGTV. Vant den. Nydelig høyre. Blir en gang på gang her, Bernhard. Venter han bare på hva Avila skal gjøre, hvilken vei han skal gå. Går mot venstre, så kommer hykken, og det gjør han. Han gikk mot høyre. Varierer han. Kommer ikke høyre, kommer strak venstre i stedet. Bak. Ligger Avila og venter litt. Han skal ha de hykka sin inn. Ta opp. Nydelig øppekøtt. Det er lyttere som bestemmer hva du gjør oppe i boksering. Perfekt kontering. Jakter hele seg. Nå ser han ligger og trykker
Frodra kommer ikke til. Ja, dette meget godt da. Stadig av karrieren sin. Han har fått hjelp av... Det ikke noe tvil om. Proffboksing også. Handler om underholdning. Hvem det som gir. Bernhard på vei. Han på god vei til å bli en meget, meget god og anerkjent bokser. Kommer med to øppekuttere. Som ikke har vil ha skjønner noe ting av som er... Ja, igjen. Par krysser. Det virker som det mer sånn affeksjon til å holde. Det er så mange tusen timer bak det som Bernhard her presterer. En ordentlig luring. Så vi ikke halvveis i kampen, Bernhard. Det bare å fortsette. Holder etter programmet. Bokser på. Det kommer høyre uken også. Og oppe gutten fra Villa. Og forskjereren er Bernhard. Dobbel høyre og veien. Her får jo Vila en leksjon i hva det er å bokse mot en sofa-bokser. Og her er han tungt ute av Vila. En enorm variasjon i både enkelstøt og ikke minst serier fra Verne Torres. Som viser seg prostemme som går i Kjøttnøff Arena. Fortsetter mot Kristian Vila. Som er helt råd. Han fortsetter samme trykke og stopper Kristian Vila. At det treffer i det hele tatt. Så fortsetter å male. Kristian Avila. Er det sånn? Det som er bra her at Bernhard holder stillen. Slipp ordentlig luring i Kristian Avila. Putter hjørnet. Der kan det bare fortsette. Bruker venstre og sier litt fra Kristian Avila. Det er bare for å holde. Det er også litt roligere tempo fra Bernhard. Boksen 8 runder, 10 runder som også har bokset. RB Fysio og Halvdan Elektro som har støttet Bernhard Torres i... Nei, sideveis, god i guard. Selv om kryssen til Bernhard går direkte inn, så kommer det flere slag fra Bernhard Torres. Den nesten flytter Avila opp av gulvet her nå og treffer. Og forskjerer noe voldsomt der Bernhard Torres. Og har Avila helt på kornet. Og da kan jeg måten gjøre her. Totalt utbokset i hjørnet. Han har mer enn nok med å forsvare seg her nå. Han har ikke gått der. Ut på siden. Og så drar han med. Slagfeltet for Bernhard. Seg litt grann igjen. Ikke samme gode sikten på han. Rundene. Er ikke like nett for Bernhard heller å bokse når han ikke har en motstander som helt tatt byr på noen ting i det helt tatt. Venstre opp en gang på gang. Der kom en høy. Mer slutspurt av Bernhard. Det her byr i hvert fall Kristian Avila mer på seg. Kom kryssen igjen, og så er det variasjoner. Øpp i gutt, slag det etter kroppen og direkte krysser. Når Torres kommer med. Her fra Villa med en grei kryss, og Bernhard venter på. Vil så mye. Villa kommer til å prøve på nå, desperat, med lange hukker. Fyller opp med tre slag i serien, Bernhard. Og er så klar! Og han treffer godt med venstre over.
Og har nå Avila tungt ute. Se Ola kampleder også, Mikke Høyt ligger på. Bakkant til juling som Kristian Avila har tatt her i chattene. Sammenhengende juling. 7,5 runde. Treffer godt her, Bernhard igjen. Har ikke noe å komme tilbake med her nå! Kristian Avila, ser vi en avslutning? Satser så tungt og stort her nå, Bernhard Torres. Og så godt kroppstøtt ned også. Så er vi kun halvannet minutt igjen. Vi er halvveis i siste runde. Det har vært bedre om han fikk Avila til å løpe litt mer, Bernhard. Og her flytter løpegutten! Og her ligger kampleder Mikke Høyt. Godt å se på. Ingen har sagt på om Mikke Høyt stopper kampen her nå. Ja da! Der stopper kampen! Fantastisk! Dahil sa dami ng suntok na sinasalo ni Avila, nagdesisyon na ang referee na itigil na ang laban. Matagumpay ang muling pagbabalik ni Bernhard Torres. At mas nag-improve pa ito. Kitang-kita ang gutom sa pagkapanalo.